Ja, da er jeg ombord i nye Elan 400 og Tor Hove. Kan ikke du vise oss litt rundt på nyskapningen? Det skal jeg gjøre. Dette er den siste modellen vår. Den er i stor grad en forstørret Elan 350. Den har doble ror, bauspyd på samme måte som 350, men den er kanskje litt mindre ekstrem. Linjen er litt mer moderate, sånn at ifølge Rob Humphries kan komme en del gunstigere ut i ulike målesystemene, spesielt IRC. Her ute i cockpiten så er den første forskjellen storseilskjøtearrangementet. Her er det ikke et tysker skjøtesystem, men et system der skjøtet kommer opp her direkte til vindskjøtet. Det frigjør litt tøyverk på dekk. Ellers er dekksleierten i stor grad som de andre landene. Den har fått litt mer fancy her oppe, at tøyverket går skjult under noen paneler. Men bortsett fra det så er konseptet i stor grad som før. Under dekk så har vi tre ordentlige kabiner og forholdsvis god plass. Det er relativt mye volym i skroget i forhold til lengden. Dette er jo en båt som tar over for Elan 410. Kan du si noe om de store forskjellene mellom de to båtene? Ja, det kan jeg. Det blir jo egentlig en båt som tar over fra både 380 og 410. Nå er større som litt større enn opprinnelig planlagt, sånn at den er jo faktisk bare litt kortere enn Elan 410. Den store forskjellen det er jo skrogkonseptet, der dette er en mer moderne, open-inspirert båt med mye bæring bak, doble ror og bauspyd. Så forskjellen i praksis blir at dette er en båt som har vesentlig bedre fartsegenskaper på slør og lens enn Elan 410 har. Og selv det er jo en rask båt på slør og lens, men dette er en båt som planer når det blir tilstrekkelig med vind. Det er tungt å få en Elan 410 til å gjøre. Vil du da si at dette er en vanskeligere båt å håndtere enn 410? Det gjenstår vel egentlig å se. Jeg vil tro faktisk omtrent likt. Jeg vil tro at kreftene fra seil og rigg på denne båten må bli i samme størrelsesorden som på en Elan 410. Det er jo dumt kanskje å gjette for mye, men hvis jeg skulle si noen forskjell, så måtte det eventuelt være at 410 er litt snillere på kryss. Erfaringen med 350 tilsier det, at det er båter som går fort på kryss, men de er mer sensitive. De er litt mer krevende å få til å gå for fullt. Når det er sagt, så sier Rob Humphries at denne båten, som jeg nevnte innledningsvis, er litt mer moderat enn 350. Så her er egenskapene favoriserer litt mer kryss enn det 350 gjør. Den er ikke så ekstremt lagt ut mot å oppnå bare planegenskaper. Da har vi flyttet oss under dekk, og da var... Kan du si om innredningsløsninger og hvordan det ser ut her? Ja, det første jeg vil trekke frem da, det er jo stilen på selve interiøret. Det har Elan fornyet seg litt nå det siste året, så den stilen som man ser her er det som nå kommer på Elan 350 og de andre modellene også. Ellers rent planløsningsmessig sett så er den viktigste forskjellen i forhold til de tidligere båtene at den i prinsipp har offret karpoet. Det finnes et karpo, men det er til å stue vekk, det finner vi... Her fremme, så, som karpo betraktet, så blir dette mer som en slags nødløsning. Men personlig så har jeg litt sans for det, for at karpo i dag brukes jo i praksis mer som en oppbevaringsplass. I våre farvann så er det få som bruker sånn strengt til navigering. Så hvis en skulle offre noe, så synes jeg forstått at det er et fornuftig valg. Ellers så har vi tre veldig fine kabiner. Det har vi igjen litt med skrogkonseptet gjør, i og med at hekken er såpass brei, så blir det jo veldig mye volym i akterskipet. Så det er veldig god plass i de to akterkabinene. Toalettet blir jo litt et kompromiss når man har tre kabiner, men denne båten er såpass stor at her ble det et veldig ok toalettrom. Forkabinen er forholdsvis stor, for der... har jo da som vanlig italieneren et krav til at det skal være et toalett. Sånn at den er bygd så stor at det skal være mulig å få plass til et lite toalett. Jeg vil anta at de fleste norske kundene vil foretrekke denne løsningen som vi ser her uten ekstra toalett. Og da blir det jo en forholdsvis romslig forkabin.